Kom til meg, Tantus. Fort, fort, fort. Fort? Skal vi se helt ut i øyken da? Jeg har finnet den sykeste bilen. Jeg lurer på, det er litt skummelt å skyte i og med at jeg står rett ved siden av polisestasjonen. Men jeg ser nåstanken inne i bilen. Hva skjer hvis jeg skyter? Ja, hva skjer hvis jeg skyter på den, tror jeg? Der kommer du, vet du! Hallo, far! Se hva jeg står på! Åh, den der Dukes of Hazzard. Nei, hva den heter, da? Ikke krasj i meg! Kan du kjøre den, da? Nei! Punkterer den? Det skjer ingenting når jeg skyter på nåstanken. Det går an å punktere den, da. Det er jo verdt det, synes jeg. Det er jo verdt det. Hvordan skal jeg hente bil, så jeg går den bare rett på felga. Du glir lett med de bakhjula der, da. Ja, ja. Kan jeg prøve den? Krasjen, mener du? Nei, nei, nei. Nei, tok jeg døra min, da. Nei! Hi, hi, hi. Nei, jo, ok, nå, forsiktig. Jeg er forsiktig med bilen din, jeg. Alt er deg, vet du. Du kan stole på min. Ja, det er fint. Det er en fin kjøring der. Very good kjøring der. Oi, oi, oi. Oi. Kom ikke ut av menyn! Back! Back der! Du kan bare kjøre under meg! Hæ? Vi har en kjøpere bil? Nei, det var veldig gøy! Du liker det? Ja, ja, bilen der er kongen den, altså! Det var spesielt når bakken driver og kjører under meg! Sette meg inn i, ja, det er helt gæren! Du trenger ikke å holde bilen engang! Pass på, det er en gærning! Åh, gærlig, jeg tar den, jeg. Åh, vi tar den, vi tar den, vi tar den, vi tar den! Oi, ja! Oi, du var veldig flink, da. Ja, det var han bak som bedre. 10.000 styrer rundt den... Oi! Nei, han var... Du, han var verre enn oss, da. Han havna der. Jeg ser på, da. Hva er det han driver med? Oi! Stakkars! Oi, nei, fyrsa meg! Oi, oi! Nei, men dette var jo dumt, da. Stakkars fyr! Ja, stakkars! Hvor er han da? Det er jo kult for han, da! Nei, uffa meg. Jeg tror han har finnet frem en pistol. Jeg tror jeg vil skyte. Pistol er det vi ikke kan ta. Jeg tror han har finnet frem en bazooka! Nei, jeg bare dytta ned, så skal vi kjøre over den litt til. Ja. Jeg skal kjøre over den, jeg. Nei, dog selvmord! Men det kom fyrverkeri! Drepte jeg? Nei, jeg drepte ikke deg. Takk for det. Nei. Ok, han er ondt. Han er ondt. Nei, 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 jeg er ikke ondt. Jeg er ikke ondt. Kan du gette deg, gud? Nei! Ok, ok, ok. Du kan sitte her. Ok, jeg er klar. Ja, da kjører vi. Nei, jeg er død! Nei! Det er du jo nå da, for bilen din bare kjører her, ja. Bilen din? Drit i deg, vi klarer oss. Ja, vi klarer oss. Road again. Oi, da fikk jeg... Oi! Jeg følger politiet, jeg tror de vet hvor dere er. Ja, vi vet ikke. Skal opp her, ja. Gjorde du det? Jeg kom opp, ja. Oi! Nei! Vi fikk fort bedre, ass. Du snidda hvis lykta hans, tror jeg. Ja, jeg tror det. Er det sånn? Oi! Nei, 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 nei! Ok, vi skal opp! Opp her, sånn. Det er greit, det. Ikke ned! Bomba, Paul. Det var to porti til oss. Men jeg sliter litt med mye porti. Oi. Nei, det gjør du ikke. Hva er det dere driver med nå? Vi har pause her oppe. Ja, vi er på vek. Ja, nå er vi. Det er bilen vår. Der kommer vi. Hallo! Oi! Hei dere! Random, random, random! Ja, vent da, vi må legge opp! Nei, vi må ikke se oss! Kom her da! Lenga opp! Oi! Altså... Aaaaaah! Nedlanding, ja da! Oi! Oi! Ja, perfekt! Perfekt her! Rett frem, rett frem! Pumpa po! Ja, ok, vi skal gjøre det. Vi skal ha... Ja, vi trenger litt fart. Åh, der var det mye politi. Kanskje hvis jeg begynner å skyte på politi, så stikker jeg. Nei, jeg tror ikke det, altså. Rekker jeg det, rekker jeg det, rekker jeg det. Åh!
Oi. Kan du styre bilen i lufta? Ja. Nei, ja, så halvveis. Ja. Det er jo klart du kan. Der, ja. Jeg kommer rundt her nå. Jeg tror jeg mister portet nå. Nei. Oh my god. Den bilen her vil bare se tydelig. Der. Oi, hvorfor vil den bilen her bare ligge sidelengs? Hallo. Oi, gosh! Oi, er du lett? Er du lett å slede, du? Fete LED-lys her, da. Det vi ser nå. Nei, jeg kommer opp igjen. Kommer opp igjen, ja? Ja, ja, ja. Jeg klarte å stoppe rullen. Hallo! Hallo! Nei, jeg... Oi, det var ett tre. Det var ett tre. Oi, da. Det er mye steiner. Du har spol. Jeg kommer ut, bare vent. Hvis du bare dytt litt. Kan du dytte litt? Kan du be Mekkevann dytte? Jeg dytter. Oi, han gjorde det! Ja, han gjorde det! Bra, Mekkevann! Sånn er det når Joakim kjører, vet du, da... Er det tre, så finner vi det. Det er tre, så finner vi det. Ta med deg Johan som blir lufta, da, Joakim, og så da du han fri. Okay, så... Jonas, kom og fly. Ja. Ja, trykk okay. på F. Ja, F for fly. Ja. F for fly, ja. Ja, sjekk så casual han bare går rundt vinga. Så... Akkurat nå er jeg veldig redd. Hva skal jeg gjøre nå? Hold dobbelt ved inne. Og så styrer du opp og ned med musa. Du må holde høyretasten inne vel. Venstre musiknappen inne. Nei. Ja, det er venstre musiknappen inne. Ja, og så må du dra snuta opp da. Her, ja. Perfekt. Altså, bare gi bånd gass hele tida. Og hvilken knapp tok man inn hjula igjen med Joakim? Det er F for fly. Nei, dette er noe for ikke. Nei. Jo, det er F. Nei, for dette, da hopper jeg ut. Nei, det er G det. Jo. Nei. Jo. Ikke prøv deg. Jeg tror ikke, jeg stoler ikke på deg. Jeg tør ikke trykke F. Hvorfor skyter du på meg? Det er ikke min venne. Han tar deg med ruten. Nei, slutt da! Nei! Nei! Ja! Du landet veldig bra! Pen landing! Og så flyr vi litt igjen. Og dere også, da! Hva er det for noe flyving? Der, ja. Tusen takk. Ja. Herregud, det er bare jeg som overlevde. Hæ? Ja, nei! Det, Joakim? Oi! What? Hallo! Joakim, vent på meg! Joakim! Ja, bare gå. Hva er det du driver med? Nei, men... Hvorfor går han rundt vinga når jeg skal inn? Bare trykk på space først. Der, ja. Ok. Der, ja. Bra. Ok, hva har du trykt på for å få inn hjulene? F. Nei. Joakim? Det er andre sin fly. Nei. Vet ikke, nå går jeg inn i options. Jeg stoler ikke på det. Skal vi se hva det står i options? Keep du kan sette på fjernlysa med Håba i hvert fall. Nå kommer vi rett mot hverandre snart. Der, ja! Da skal vi knife. Good! Jeg knifea jeg da! Bra knifea der! Men du knifea ikke nok! Er det noen av dere som heter Skyslide? Nei. Ok, da er jeg i feil helikopter! Går det an å parachute da? Ja, hvis du hopper ut og spammer musiknappen så får du falt skjerm. Nei, space. Altså, nå går jeg konsekvent inn i controls. Sånn. Bare ta YOLO og trykk på alle knapper, ikke sånn man spiller tekken da. Så det er jo også F, ja. Ja, men da prøver jeg å hoppe ut av helikopter da. Ok, ja, hvis det er F, så spør jeg på. Ja, det stemmer. Det er jo ikke det, det er jo skyteknappen. Jo, det stemmer det. Jo, det stemmer det, F, ja. Se, der er Griffith Observatory. Nei, hallo, jeg får ikke fallskjerm. Hallo! Dette er ikke gøy. Det er jo F, jo. Jeg trykker på mus og... Nei! Men der er Jonas da, i hvert fall. Litt i venstre for oss, ned på bakken. Ja, der ja. En YOLO-landing, og så henten. Ja.
spilte i til jordlanding også, da. Ja, det bra landing her, så lenge du lander på jula. Å, heisan, der har vært ikke øya. Hei, hei. Nå går vi der, ja. Akkurat benke bort til bambus. Der de skal, min. Bambus, ja. Var forsiktig med den, altså. Ja, ja. Ferske okay, bambus, gud. Sånn gikk jo fint, det. Hva er det på snitt siden? Det må fly opp. Nei! Jeg har brytt. Ok, hva gjør jeg nå? Lykke til! Hvordan bytte? Hvordan får du fallskjerm egentlig? Det der er veldig gøy! Opp til den, eller? Er det sånn at du må, loot for, du må gå opp noen levels for å få fallskjerm? Nei, men nå går du i bakken. Nei. Jeg spammer skyteknappen og F. Oi, nå dummer jeg meg veldig ut. Da kan jeg at du må låse opp da, kanskje. Nå dummer jeg meg veldig ut. Hva har du gjort nå, da? Oppa de vannet? Jeg klarte å trykke på F i fallskjermen. Oi, der var det en vegg. Bang! Nå er det noe sånn pipegreier. Dette flyet er så fryktelig. Vent. Ja, det var ganske ekstremt. Oi! Hvor er det dere? Det sprang det helikopteret. Nei, flyet. Ja, det er peip. Nå frykte jeg det. Ja, ja. Uansett, vi får avslutte. Tusen takk for at dere ble med. Mm, ha det. Jeg håper dere digget videoen. Ta gjerne og sette igjen en tommel opp. Abonner hvis du har gjort det. Del gjerne videoen til alle dere kjenner, også dere ikke kjenner. Sjekk ut forrige video der, og en random video der, og sosiale medier under her. Så ses vi igjen i morgen, folkens. Stay awesome, for det er du, og ha det bra.